influensavirus, korona og RS-virus fortsetter å øke i omfang. Ukerapporten til Folkehelseinstituttet viser at antallet nye sykehusinnleggelser med luftveisinfeksjoner er høyt og økende. I tillegg er det nå oppdaget noen få tilfeller av en ny variant av koronaviruset i Norge, XBB1.5, eller kraken som amerikanerne kaller denne. Den ligner på en variant som nå sprer seg her i landet. Og Trygve Ottersen fra Folkehelseinstituttet, hva mer vet dere om denne såkalte XBB-varianten? Vi vet at den sprer seg veldig godt i blant annet i USA nå. Vi vet at den er god til å omgå immunforsvaret vårt, og at den kan feste litt bedre til cellene. Men samtidig så vet vi, har vi ikke noen indikasjon på at den er mer alvorlig enn de variantene som vi har blitt vant til. Men altså mer smittsom, men ikke mer alvorlig? Det er det det ser ut til nå. Hvor godt virker vaksinene på denne varianten? Vi har ingen grunn til å tro at vaksinen ikke beskytter mot alvorlig sykdom også fra denne varianten. Og derfor har vi jo sagt at kanskje navnet kraken ikke er optimalt, fordi dette er ikke en spesielt bekymringsfull variant nå. Det er mange varianter, og dette er en av mange som vi følger med på. Ja, kraken henspiller altså til et sjømonster av et slag. Det er altså koronavirus, det er influensavirus i omløp, det er RS-virus og norovirus blant annet. Det er mange som er syke nå. Er det uvanlig mange? Det er rekordmange innleggelser per uke nå. Det slår alle år før pandemien, altså når det gjelder innleggelser for luftveissykdom. Og det er jo fordi at det er vinter, det er en veldig kraftig influensasesong i år, og så har vi jo fått et nytt virus de siste årene, omikron, eller korona, som gjør at til sammen så blir det veldig stor mye sykdom og stor belastning på helsetjenesten. Vi har altså en pandemi bak oss, eller vi er i en sykdomsperiode nå. Hva har det gjort med motstandsdyktigheten vår mot andre virus? Vi tror jo at det at vi hadde så kraftige tiltak og lite andre virus de siste årene, mens korona sto på som verst, at det har gjort at vi er mer mottagelig for blant annet influensa nå. Så på mange måter så er det grunnen til at vi nå har litt ekstra influensa og blant annet litt mer RSV-infeksjoner.